Bak fila, vet du. Så bra. Så bra. Det var bra. Veldig alvorlig du så ut, synes jeg. Nei, det er moro, det er jo. Ja, ja, ja. Det er ikke alvorlig, dette. Nei, jeg synes ikke alvorlig, dette. Ingenting. Det var lek for oss ut litt. Alt klart? Ja, klart. Pakket er klart. Ja, ja, ja. Ja, det er bra. Sikring av last. Er du da gjort en ny sykkel og takket kappa ut? Nei, jeg skal monte den her i kveld. Ja, da har han noe nye med i kveld, så kan det bli kjedelig der oppe. Har du den følelsen? Da var jeg ute og kjørte noen drag i går, og ene bakkedraget trodde jeg å tenke at det er umulig. Kenneth er klar? Ja, jeg filmer. Hei, hei! Lader opp med kaffe. Så fort jeg får med de bollene, da... Da er du i gang. Da er jeg virkelig. Du satser på boller, andre satser på ringer. Ja. Skal jeg ha store bøy på meilene? Nå er det på forhånden, bilder på store bøy. Det er litt tidligere, jeg tror det. Jeg har planer på toppen her på meilene. Hvis den ikke er nok trykket, så må vi sørge for at den blir litt mer trykket her på andre meter på. Og så litt sånn at jeg klarer at det er alvor, gutta. Nå er det... Nå er det alvor. Alvor. Så å sitte og smile, det er ikke bra. Nei, jeg får svært plass. Vi kan ikke ha filming, og da tror jeg vi trykket stemning her også. I morgen tidlig. Jeg tenkte jeg skulle liksom stå på seg og sjangle litt og... Det er snart den store dagen her. Dagen vi har gledet oss til hele vinteren og hele våren. Så jeg gleder meg veldig mye til morgendagen. Jeg tror det kommer en stor dag for alle sammen. Hele veien. Så det er bare nå å puste ut og glede seg til det som kommer. Vi har hatt et møte, alle kapteinene her nå, og blitt litt enige om hvordan vi ønsker å gjennomføre dette her. Så vi skal nå helt sånn skjematisk kanskje, gå igjennom hvordan vi ser for oss å gjennomføre morgendagen. Du sammen for at vi gjennomfører de arbeidsoppgavene på en så god måte som mulig. Det er like mye snakk om å blø på den måten som å blø fysisk. Det her konsentrere oss, fullt konsentrerte, og gjennomføre dette, og gjennomføre arbeidsoppgavene på så optimal måte som mulig. Du skal ikke snakke for høyt. Bare... Du skal le for høyt. Bare tror du skal krysse fingrene. Et tysk sjekk her, ikke? Du så det ikke helt på den? Nei, nå skal den byttes ut. Nå er det nå. Der var droppen. Lykke til, Even. Så dere skal få lov til å slippe ut. Ja.
Kommer tåget. Kom igjen! Bra jobba! Her er også med tiden under sendetur. Og ut fra hva jeg kan se her nå da, så er det tider på 4.06.22 her. Er det kraft igjen, eller?
Ja, litt. Og det skal jo da være foran Torshov det med noen sekunder her. Ut fra hva jeg kan se på systemet vårt her nå. Jeg kan bare ta en, plukke ut en person her. Ser Even Klund fra Fredrikstad, 4.06.08. Og da skal det være da... Pumpepur har overrakt medaljen. Gratulerer med kjempekjøring. Dere ser ut til å ligge svært godt da. Takk for hjelpen. Ja, det ser bra ut det her nå. Det var en tøff dag og... Ja, det er bare helt sinnssykt hvordan det laget her jobber i sammen. Så det her er absolutt hele dagens fortjeneste. Alle som har hjulpet til fra sidelinja, alt som er. Det har egentlig klappet alt sammen i hele vår. Og hvis vi tar igjen det her nå, så skal vi feire skikkelig i kveld. Det er helt sikkert. Ja, det er bra. Vi har hørt at forholdene har vært litt utfordrende. Hvordan, hva har du sett til det? Fantastisk bra forhold. Det er ingenting som biter på oss. Jeg hadde hoppet på regn og matvin hele dagen. Det er helt glimrende. Jeg har vært i Norgestoppen i slutten av 90. Og jeg så som Håkon Renskau er også inne i, på lista her. Også vært veldig god for noen år siden, Håkon. Har fått gang svart, fått gang farten på pedalen igjen. Vi ser også at Team Torshov, som da ikke hadde helt margin på sin side i år, tok et lager der nå. Ja, det er det. Her er det flere Sekura og Torshov-brukere også vi er. Dere, bra innsats her nå, og vi venter egentlig da på...